Ja, i samarbeid med Rema 1000 Bollegård, som er matchballsponsor, og Masi, som er dagens kampsponsor, så ønsker vi velkommen til den første heimekampen etter ferie. Vi kom jo godt i gang med seier over Sandnesund, men skal vi være med i teten, så må vi sende Bryne 2 hjem uten poeng. Men poeng kommer ikke gratis, så må vi brette opp armene skikkelig. Dermed så ønsker vi Bryne 2-spillere, ledere, dommer, assistentdommer, publikum, velkommen til den første hjemmekampen i høst. Bryne 2 stikker følgende mannskap. Det er nummer 33 Jonas Høydal i mål. Så er nummer 3 Markus Svela, 4 Sander Ysternes, 5 Sondre Nordheim, 6 Pål Fjelde, 8 Einar Thunheim Nye, 10 Aram Khalili, 14 Pål Åmo, 16 Truls Selevik Vagle. Mot disse stikker da Olgo følgende mannskap, den nummer 1 Eskil Einebø i mål, 6 Kristian Siru Novak, 9 Tommy Eide Møster, 14 Ezekiel Bala, 23 Kenneth Monsen, 4 Rogvi Asmundur Balvinsson, 5 Kristian Nikolajev Krastev, 11 Kristoffer Atli Bjarnarsson, 24 Sindre Abamsen Karlsen, 7 Andreas Randahl og 22 Martin Haaland. Det skiljer jeg mellom rett og galt. Satt opp dommer Stian Eikestad fra Karmsund Ballklubb, assistentdommer 1 Dag Løvås fra Gandal, og assistentdommer 2 Jan Martin Pollestad. Før vi nå setter denne kampen i gang, så skal vi minnes en stor AFK-patriot og en fotballens hedersmann, nemlig Georg Hovland, som døde hjemme den 31. juli. Loen var interessert i A-laget helt til det siste, og senest i uka før han døde, så snakket han med Kåre Nima om A-laget. Loen var formann i klubben i 1964, sesongen 64, 65 og 67. Og hele tiden så har han vært i kulissen omkring klubben i medgang og motgang. Vi er mange som vil savne den frittalende patrioten. Georg brant for tre ting. Det var familien, det var fotball, og det var arbeiderbevegelsen. Han, som en av de få jeg kjente, abonnerte blant annet på Sovjetnytt i mange år. Vi sender positive tanker til familien. Loen ble 89 år gammel, og vi lyser fred over Georg Haalands minne med 1 minutt stillhet, og vi reiser oss. Første dommeren jeg har sett som har klart å holde 1 minutt, vi kan godt gi noen en applaus. Da ønsker vi aktørene lykke til med kampen, og håper på en fair og velspilt kamp i Loens ånd med gnell og harde basketak. Lykke til! And weaknesses. Oh, I have vision, okay.
Ja, der tog gjestene fra Bryne ledelsen med 1-0. Og det var spiller nummer 10, Aram Khalili, som gjorde det. Thank you.
kluss med teknologien, men det var ikke noe kluss med de som var ute på. Bale hadde jo et kjemperei der som til slutt Martin Haaland sette i kassen. Et og balanse i regnskapet. Veldig gitt. Thank you.
Ja, der var det gult gnar til spiller nummer 5 på Bryne 2, nemlig Sondre Nordheim. Thank you.
Thank you.
sitta här igen. Så derfor så leies det ut, men det er råd kjøring.
kjøpe i kiosken, pølser, brus, i. Og så vil vi også bare minne om at det er... Det er et dumpelt spillerbytte på Bryne 2. Det er nummer 9, Erling Braut Haaland, som er kommet inn. Og det er nummer 11, Adrian Berntsen, som er kommet inn. Han er nummer, ja, altså nummer 11. Og ut så gikk da nummer 10, Aram Khalili. Og nummer 3, Markus Svela. Ja, det var nummer 20, Robert Unheim, som gikk ut. Yeah.
gult nav til Ålgård sin spiller nummer 11, Kristoffer Atli Bjarnason. Thank you.
naam Stiel, Andreas Vrijs Ramdan, kort assisteerd aan nummer 22, Martin Hola. På Ålgård, det var nå spiller nummer 22, Martin Haaland, som gikk ut, og inn kom nummer 8, Henrik Komedal.
Ja, da ble det et spillerbytte på Bryne her. Det var da nummer 16, Truls Sælevik Vagle, kapteinen, som måtte ut. Og inn kom nummer 2, Ola Johannes Elvedal. Spillerbytte på Ålgård, det var nummer 24, Sindre Abrahamsen Karlsson, som gikk ut. Og inn kom da nummer 3, Krist Sleveland, som for øvrigt debuterer på Ålgård sitt A-lag. Lykke til, Krist Sleveland. Thank you.
QR. Det er nummer 14, Sekel Bala, som går ut. Og så er det nummer 2, Dennis Pettersen, som kom inn på. Redusering til 3-2 for Bryne sitt toalag. Og det var nummer 9, Erling Braut Haaland, som sette den inn. Thank you.
gavekortet ifra Massiv. Jeg har en jury plukket ut til hver sin spiller nummer 7, Andreas Randa. Så er det minimum lagt til 5 minutter. Det er fint. Nå kommer jeg å skje til.
så det vankte her. Det var ikke bare bare. Vi takker Bryne 2 for kampen. Ønsker deg lykke til videre i serien. Ja, og så neste fredag må vi mobilisere.